Jeg heter Maria, utdannet lege og har vært ME-syk i mange år. Nå har jeg fått behandling ved Haukeland sykehus, kreftavdelingen, med god effekt. Hvordan tror du det føles å få tilbake livet? Det vet jeg. Og den opplevelsen ønsker jeg å bidra til at mange andre også skal få. Når du har sett denne filmen, så håper jeg at du også vil være med. Det er for lite biomedisinsk forskning på ME. Haukeland-studien har vist veldig gode resultater hittil, og de har også vakt betydelig internasjonal oppmerksomhet. Vi trenger utvilsomt mer kunnskap og forskning på dette området. Vi mangler fremdeles 7 millioner kroner. Vil det lønne seg å investere disse pengene i forskningen? Det er et veldig dårlig samfunnsøkonomisk regnestykke at så mange mennesker ligger syk og uten å få god hjelp som kunne vært tilbake igjen i jobb. Det er anslått at over 10 000 mennesker har ME i Norge i dag. Mange av de er veldig alvorlig syke. Derfor er det så viktig at vi får i gang god forskning, og jeg håper at alle kan bidra. Mine tanker går til spesielt til barn og unge. Selv er jeg jo sykepleier av utdanning, og er veldig opptatt av at vi får forskning og behandling for disse barna og ungdommene som er syke. Og den største drømmen må jo være å se disse barna komme ut i samfunnet igjen, gå på ski, leke, hoppe tau, være med i livet sånn som de egentlig skal. Om vi tar utgangspunktet i hvor mange syke voksne det er, anslår vi at det bare i Norge er mellom 1000 og 2000 ME-syke barn. Nå handler det om penger. Det handler om å finansiere en viktig studie ved Haukeland sykehus. Det handler om 140 pasienter. Det koster bare 50 000 per pasient. Vi har bestemt oss for å samle inn 7 millioner kroner, og det klarer vi sammen. Bli med du også. High five!